equivocas, me equivocas. Oh, pues tú eres Amal. ¿Qué? ¿Perra? ¿En qué fue eso? Corre, eres Amal. Come bien, no, ahora sé cómo fue sain, Silva. Silva, il va en riñón. Der Draht üten mich. Die Jür, die wacht eh nächste Uhr. Nein, die Inge ist ein Gläumig. Die Inge ist ein Brich, sie kommt mit Stock aus Mürmel. Nein, weil, der verwandere alleine. Hey, Schuckern! Knibieren, nächste Gang! Jeg tror jeg doner friske grønnsaker. Frank, hvordan får du det til? Vær så god, bare spis. En løvetann. Jeg trodde kulla tok knekken på den. Alle unntatt en. Ja. Jeg blir så. Jeg får så lyst til å. Dette har ikke vært lykkelaget min, altså. Skjønner du hva jeg mener, kompis? For noe dritt. Nesen har forresten bitte små hjerner. Visste du det? Det medfødt. Du blir ikke sur for han. Nei, du vel neppe smart nok til, da. nam, nam! En løvetann. Det må være sommeren sist, da. Carl, rolig, Frank. Han tråkker i salaten. Min feil. Altså, det var min feil. Jeg skal gjøre det godt igjen. Altså, nei, jeg mener det. Jeg skal ordne det. Men, hva er dette? Grønnkongler! Åh, det store, det beste jeg vet! Nydelig! Au, det ordentlig digg! Men her nok til alle! Gap opp! Åh, ja, det viktig å få i seg fiber, vet du! Bon appetit! Nå? Hei! Bare la deg ikke her. Jeg er så nærmet med toppfart. Det er greit, Frank. Vi kan more oss litt først. Ikke la de spidde meg. Vær så snill. Jeg vil leve. Are vekk. Ikke gjør dette vanskelig nå, da. Vi skal bare hente vår pelskledde punchingball og gå, hvis det er greit. Hvis ikke de banker deg i dag, så er det noen andre som gjør i morgen.